Hei. Nå kan dere ta plass. Kan vi starte? Fint. Yes, mens dere setter dere ned og finner en fin plass. Velkommen til dagens GeoOnsdag, som en GeoOnsdag spesial, hvor vi skal snakke om Arven etter Esmark fra oppdagelsen av istidene til dens betydning for dagens forskning. Jeg heter Bernd Etzelmüller, jeg er instituttleder for Institutt for geofag, og jeg skal lede dere gjennom en seanse først nå, hvor vi skal ha en del foredrag rundt Esmark og rundt klassifikasjonsstudier og istidsstudier. Jeg skal gi en liten innledning. Så vil Clint Conrad snakke om Imaging Esmark's Lost Scandinavian Ice Sheet. Clint han er professor i geodynamikk og tilknyttet vår SFF-FAP her ved Institutt for geofag. Så Martin Lund vil så snakke om Wind of Change. Dere kjenner alle Scorpions, ja, dere kan begynne å synge. Martin han har en PhD fra Universitetet i Lund i Sverige og er postdoc her ved Institutt for geofag. Og så har vi Henning Åkesson, som skal snakke om gårsdagens is og fremtidens fasit. Og han er da også fra Sverige, men har tatt en PhD i Bergen. Så han snakker veldig godt norsk. Så etter de innledende foredragene her, så skal vi etterpå åpne en utstilling. En fotoutstilling som er i annen etasje, og jeg skal si noen ord på slutten da. Det som vi gjør er at vi holder foredrag, eller alle innleggene her vil gå gjennom uten pause. Og så har vi litt tid til spørsmål i slutten av seansen. Jens Esmark han var en dansk geolog og Norges første professor i bergvitenskap ved Bergseminaret i Kongsberg, og regnes som istidens oppdager. Og han reiste da en sommer, reiste her fra Oslo, alle disse punktene her, en liten rundreise, og kom til Rogaland, nedi her, hvor han fant moræner på havnivå, som han da forstod, dette her er disse morænene, at han forstod at disse morænene, disse avsetningene, de må ha blitt lagt av isen. Og det stemmer, senere rekonstruksjoner har vist at dette er jo en moræne avsatt av isen, av en is fra yngre Trias, en framstøt under yngre Trias, som er 12-13 000 år siden, som også har laget avsetninger her på Østlandet. Så hvis dere har reist til Ski, eller til Moss eller Horten, heter Ra her nede på Sør-Østlandet. Det er den samme avsetningen som denne, som blir kalt Esmark-morænen. Og han skjønte, og han reiste da videre nordover til han kom til Stryn, og skulle da krysse fjellet over mot Lom, gjennom en dalføre som heter Raudalen. Og denne Raudalen den var faktisk dekket av en is, en utløper av Jostedalsfonna her, som gikk ned og så blokkerte faktisk, de måtte krysse isen her i dalen. Men på kanten av isen fant de også noen morænerygger, som de kalte for Otto Tanks moræne, fordi han gikk sammen med Otto Tank. Og da fant han ut, eller da skrev han i sine publikasjoner at dette her er jo akkurat det samme som vi har sett ved havnivået, så det er enda et bevis på at landet har vært dekket av is. Vi hadde hatt en istid. Og dette går jo tilbake til John Hutton, britisk geolog, som har statuert setningen that the present is the key to the past, og dagens prosesser, dagens landformer, dagens ting vi ser, gir oss en indikasjon av fortiden, og kanskje også av fremtiden. Og det vil vi jo se litt mer i dag. I dag vet vi at hele Nord-Europa har vært dekket av flere istider. De 4 største er indikert her, Elster, Saale, Weichsel. Og vi vet i dag at det ikke bare, altså da jeg studerte, så lærte jeg alle bare disse 3 istidene. Men nå vet vi at det har vært 40, eller noe sånt, der omkring, som da dekket Nord-Europa i varierende grad, varierende størrelse. Og vi har nå brukt selvfølgelig dateringer og numeriske modeller til å rekonstruere hvordan istidene har endret seg i løpet av en tid. Så det er en animasjon her
som viser hvor isen var på sitt største for noen og 20 000 år siden, og rekonstruert nedsmeltingen av isen over siden der. Vi har en istid i dag på Grønland eller i Antarktis, som faktisk en istid, som vist her på dette bildet. Ikke noe mye annet enn is der, og vi ser dette her på dette kartet. Og vi vil dra til Grønland senere etter dette foredraget for å se hvordan det har vært kanskje under istiden her i Skandinavia. Vi har fortsatt også istiden i Norge på et vis, men på vikende front i høyfjellet på grunn av de globale klimaendringene, så kanskje dette bildet her om 50 år vil vi ikke se på den samme måten. Det Storbrenn i Jotunheimen, hvor mange av disse bildene har blitt tatt av Simen, som har fotoutstillingen senere. Yes, disse isen har jo avsatt landformer, og det jo det som vi bruker til å rekonstruere isen. Landformer som slike moræner. Jeg ser her en sånn fin liten rygg. For de som ikke geomorfologer eller ikke sånn vann, så ser de ikke denne ryggen, men den veldig tydelig når man først ser den. Eller isen også fasiliserer landskap som dette. Sand, altså vinddrift, sanddyner, og vi vil høre litt senere hvorfor det tilfellet. Og i dag det sånn at vi går og så undersøker disse landformene med studenter under feltkurs for å lære hvor isen har vært, altså hvordan klimaet har vært på tidligere tider, og kanskje hvordan fremtiden vil bli. Og disse avsetningene, disse landformene, de ser vi jo i landskapet. Dette et bilde i Rondane. Fra Rondane vi ser her at vi har en haug med sedimenter som veldig uregelmessig, og det det som vi kaller dødisterreng. Så vi vet det har vært en isbre her. Og vi ser også sånne striper her i terrenget, som indikerer at kanskje isen har lukket der en eller annen gang. Så vi ser at vi har en bevegelse her som gikk denne veien. Og så har vi landformer her som helt flate på toppen, som faktisk delta-avsetninger, som da har vært styrt av et havnivå. Så dette bildet, for en som trenet, våre studenter, de kan det nå. Dette bildet viser at her har lukket en is, og her ser man jo at det heller denne veien. Så denne isen har dæmt opp vannet som skulle renne nedover, og så laget en innsjø der. En isdæmt sjø. Perfekt illustrert, og vi har jo vært der i sommer for å vise studentene som studerer dette, hvordan ting henger sammen der. Så det sånn at istidene de har skapt grunnlaget for mange av dagens problemer vi strever med i en tid med globale klimaendringer. Istiden har skapt bratt topografi, som sånne utdaler som vist her i Romsdalen. Alt for bratt til å være stabil, og noe som fører til sakte bevegelser og noen ganger fjellskred. Så dette her jo en illustrasjon av mannen. Den jo velkjent. Her veslemannen, og den har jo forsvunnet allerede for et par år siden. Så denne blokka den overvåket av NVE, og den beveger seg flere centimeter i året. Og dette her på venstre side Gammajuni i Troms, Kåfjorden i Troms. Den lille blokka her, som ser, den helt flatt på toppen, den har kommet her oppe ifra, og så falt ned, det 100 meter. Så den beveger seg også med 10-15 centimeter i året. Og hvis de da kollapser, da kan det jo falle i vann, i en fjord, og så lage en tsunami. Eller en displacement wave på nynorsk. Og dette har jo blitt illustrert fantastisk i en sånn fantastisk norsk film, beste norske film noen gang, Etter, som viser jo denne bølgen her, flykter her, ikke sant? Så det var en veldig fin film. Hvis dere ikke har sett den, må dere se den. Meget realistisk animasjon. Ja, så det jo sånn at disse istiden og disse brene, de har jo lagt en masse morænemateriale langs disse bratte fjellsidene. Grus og stein, og de var jo mat for Hans som herjet her i sommer eller i høst. Ekstremværet Hans i Lom produserte dette her, som
som laget utallige sånne skred, og de hadde jo ikke hendt hvis ikke isbreene hadde laget dette morene materialet på fjellet. En annen sak som vi kjenner fra 2 år siden, og vi hadde jo også et foredrag om slikt, kvikkleireskred, som har gått her i Gjerdrum med tragisk utfall. Vent litt. Rimelig stort. Og dette er et stort område, det er altså flere 100 meter stort. Disse skredene er også betinget av istidene. Og det hadde seg jo sånn at isen hadde presset ned landet til under havnivå, men isen smeltet raskere enn at landet kunne heve seg opp igjen til havnivået. Så over store områder, over mange 100 år, var alt det som er blått her er Nesodden, her er Oslo. Alt som er blått her, det har lukket under havnivå, og det har blitt avsatt finkornede sedimenter i et marint miljø. Og det var jo veldig fint for de folkene som ville dyrke jorda en gang, fordi det er det mest fruktbare jord. Men det er selvfølgelig katastrofalt når man ikke vet hvordan man skal behandle sånne områder. Ja. Og Gjerdrumskredet er jo her, på kanten av dette blå feltet, og det så jo en gang sånn ut. Her er Gardermoen. De fleste har vært på Gardermoen, som har fløyet inn til Oslo. Her lå det en pre som laget dette delta ut i en fjord, Romeriksfjorden, som da har akkumulert disse sedimentene. Isen er fantastisk. Den forteller en historie. Den er spektakulært når man går på den, når man klatrer i den, når man observerer den fra nært hold. Den former landskapet, det er det som vi er interessert i. Og nå skal vi gå og se på hvordan det må ha vært her under den siste istiden. Imagining Esmark's Lost Scandinavian Ice Sheet. Thank you, Bernd. Is this on? It's on, okay. 200 years ago, Esmark proposed or conceived of the idea of a great sheet of ice covering Scandinavia. And this was a new idea at the time, and it would have been an environment that was pretty much unknown. The top of the ice sheet was pretty much unknown to anybody living on Earth at the time. And so what I want to do today is kind of imagine what it would have been like at the time. I wonder what Esmark thought it was like up there, but what is the top of an ice sheet like? I'll give you a hint that I took this picture myself, so I'll have some first-hand experience to share. Okay, but here's another way to imagine the top of an ice sheet, is to use numerical models and figure out, tying in geological observations of the marks of the ice on the Earth, to figure out how high the ice was based on the physics of ice flow and things like that. And we can look at a map like this. In fact, it's even because the ice covers what we see as the coastline, what we remember as the coastline. It's hard to see Scandinavia here, but I'll give you a hint. It's Oslo is right there, and at this time, almost 20,000 years ago, Oslo would have been covered in 22 kilometers of ice. So this is one way to imagine it. At that time, there were 3 great ice sheets in the northern hemisphere. There was the Scandinavian one, and the Canadian one, which was really big, and the Greenland one. Now, Scandinavian is gone, and Canadian is gone, and so if we want to think about the top of an ice sheet, if we want to experience that ourselves, we need to go to Greenland. Okay, so the first... Oh, yeah, and then this is a map of the top of the elevation of Greenland, and you can see that the middle part is over 2 kilometers tall. So similar to what it's proposed that the Scandinavian ice sheet, similar height to Greenland now. Oslo, where I showed you, is 60 degrees north, so we need to go a little bit farther north in order to get into the real ice of Greenland, but not actually that much farther, because you can get up to 63 degrees and you get some pretty thick ice. The first person to go there
was Nansen, and he was the first person to actually, other people might have climbed up on a little bit, but he was the first person to really cross the ice. And so in a way, he was probably one of the first people to experience what it's really like to be on top of the ice sheet and living there. And that was in the summer of 1888, and this was his route. So he traveled just the southern part right here, but you're climbing over more than 2 kilometers of ice. And he brought back stories of extreme cold and storms, and he wrote a book about it, gained a lot of notoriety and fame for his trip. He also brought back the first photos from on top of an ice sheet, and this is one of them. So this gives an idea of what it kind of is like there. You can see that it's pretty extreme conditions, and I think at the time in 1888, this was really something to behold, a picture like this, because it's never, people had never seen or even really thought about things like this. Okay, now I want to fast forward to the present day and talk about some of my own work. A lot of part of my research is to think about how I studied the deep mantle, how it deforms. And so if you melt an ice sheet on the surface of the Earth, like we have done, like the Earth did in Scandinavia, then the mantle should flow back into the space that was left by the ice. So the land is rebounding. And we got a project to study this, but for Greenland. So it's called the Magpie Project. I named it after my favorite bird. And we're doing magnetotelluric analysis of Greenland and post-glacial isostatic evolution. That's the name. What we're trying to do is figure out how this process works, and for that we need to know something about the viscosity of the rocks under the ice. And this magnetotelluric method that we're using involves installing instruments onto the surface of the ice. So we need to go to Greenland, and we need to go on top of the ice. Okay, so that's what we did, and we went to 3 places. We went to East Script Station in 2019, and then there was COVID, so we delayed 2 years. And then we went back to Summit Station and Raven Camp. And I participated in East Script and Raven Camp. And these 2 stations, you can see you have a base to work out of. In Raven Camp, that was our actual camp. And there's an airport there and a couple little huts where people are living to maintain the airport, but that's about all. So we had to support ourselves, and we had to camp the entire 3 weeks we were there. So I'm going to tell you a little bit about what it was like. But this is the route we took. We have to travel around on the ice to install the instruments, let them sit there for a couple weeks, or for about a week, and then come back to collect them. So this is our team. We had Kate Selway, who was our leader. She's been doing magnetotellurics in polar environments in Antarctica and Svalbard. We had Andreas Bergström, who is a polar guide from Svalbard, and then there was me, and I'm a computer modeler, basically. So I learned a lot while I was there. This was what we were doing. We were installing these instruments. This is a magnetometer. It involved a lot of digging and a lot of laying cables on the snow, and it was extremely hard work. And this is how we got around. We had 3 snowmobiles, 1 for each of us, and we dragged 2 sleds behind because that equipment is quite heavy, so we needed to pull it along on sleds. So that's what we did. I'll tell you about a few things we encountered on the ice. So these are the other beings that we encountered. There were some small birds. You can barely see them, so I circled them. And sometimes these get kind of blown up from the shore, and I think they don't last too long up there. There were some much bigger birds, and you can barely see it, and it's hard to get a photo, but it was a spectacular sight that these big birds flying in a V going north. This was in April, so they were migrating north, and they didn't get blown up there. They fully intended to be there, and they were on their way somewhere, clearly. And then we encountered one group of Finnish people that were tourists traveling the ice. So those were basically the only other living things we saw the entire 3 weeks we were there.
There's some non-encounters, which is lucky because there is a risk of polar bears up there. Polar bears have been known to climb up even to the top of the ice. And so there was a risk, and we had to be ready for that. So this was our defenses. We had this fence, which is an electric fence, which we put around our tent at night. We were really wondering how effective this fence would be because it was bought to, it's designed to keep farm animals in a certain, contained, like goats and stuff like that. So I don't know really what it would do against a bear. More effective probably would have been, these motion sensors, which look out and they sense anything moving. The first night we were there, of course, the motion sensor went off at about 4 in the morning, and that was quite an intense moment because we were like, is there a bear? But this is what the motion sensor was detecting. It was the sunrise over the ice, and so we always had to worry about where we were positioning it relative to where we thought the sun was going to come up, and eventually the sun was always up. Conditions on the ice. So it was extremely cold. It was down to minus 35 at night, so we were sleeping in that. So we had cold nights. We had pretty violent storms where full whiteout and a lot of wind. These are called sastrugi. They're kind of like sand dunes, but they form in snow, and they form parallel to the wind direction. And they're big bumps in the snow, which is, it would be fine, except you have to, driving over these with the sleds and the snowmobiles was an extreme challenge, and it slowed us down quite a bit, which meant for hours more time on the snowmobile. So it was really hard conditions a lot of the time. I'm going to show a movie here. It's going to be short, but it'll show you a little bit about what it's like to be on the ice. Last few things, the life in the tent. No, the tent was like the only warm place we had, and it was only warm because we had a stove that heated the water, and that was our only way to survive, basically, is to heat this water and then mix it with powdered food, and then you can eat that, because everything else would freeze. You'd have sunblock, and that would just freeze. So you'd have to keep sunblock and toothpaste and things like that on your body in order to keep it warm. We did have a little bit of chocolate and some peanut butter. Stayed warm enough sometimes. Stayed deformable enough sometimes. This book, it got wet, and then my companions were telling me this is the most polar thing because I was trying to read it, and the pages were just slowly freezing into a solid book. So I just remember sitting there in the tent and wondering if I could even turn the next page before it finally did freeze, and then you just have to go to bed. So there's some metaphor for the ice sheet somewhere, or the ice ages, or something in there somewhere. So coming home, eventually the plane came and it was 2 days late because of a storm, but it came and arrived. They dragged all our stuff onto it. This is us getting on. One last selfie before we left the ice, and this is on the plane back. And I'm sure that book melted immediately, and so is the ice. As you're flying off, you see sites like this, which is ice that's melting into little puddles on the ice, on top of the ice sheet and flowing off. And I wonder if kind of the end stages, or the beginning of the end stages of Esmark's ice were like this. And here's another photo, which is even more dramatic. You can see the ice melting into these puddles on the surface as you fly down from the surface. So I wonder if there's another Esmark lesson. He not only envisioned that the ice was there, but he envisioned that it disappeared. And that's something we should maybe think about when we consider what's happening in Greenland right now. So, thank you, and we'll move on to winds, I think, now. Hörs jag bra? Ja.
Så först och främst, undskyld för min svensk, men jag hoppas att ni kan förstå vad jag säger ändå. Så jag kommer tala om hur vinden formar och har format vårt landskap. Med speciellt fokus här på Skandinavien, men också på andra platser på världen såsom Island, USA och lite även på andra planeter. Så, vindtransporterade sanddyner, eller eoliska dyner som vi också kallar dem, från Aeolus som var vindens härskare i grekisk mytologi, är några av de vanligaste landformerna som vi har i vårt solsystem. Så vi ser dem icke bara här på jorden, utan vi ser dem på platser som månen Titan, på Mars, Pluto och Venus. Bara ett exempel här från mitt fältarbete på Island förra sommaren. Här på vänster så har vi ser vi vindripplar och andra eoliska detaljer. Och här har vi en selfie som Mars Rover Curiosity har tagit vid Bagnoldynfältet. Så vi är på 2 skilda planeter, men vi ser väldigt liknande landformer. Men nu är det ju säkert någon som undrar vad har detta med vind och Esmark och istider att göra? Och det är precis som vi hörde mycket från Bernd i början, så att dagens moderna landskap har ju format mycket av processer som var aktiva under istiden men som vi icke ser i landskapet än idag. Och detta betyder ju att dagens landskap kan ju visa hur klimatet var förr i tiden. I vilken miljö bildades dessa olika landformer som vi har. Bara ett exempel på att vi tänker ofta inte på sanddyner och dynfält i Norge eller övriga delar av Skandinavien, men vi har en hel del bara att vi icke ser dem. För detta är säkert vad de flesta av er tänker på om jag säger dynfält, som vi har här från Kalifornien. Vi ser stora böljande dyner, små vindripplar, lite eller ingen vegetation. Men om jag säger ett dynfält med sanddyner, hur många av er tänker på ett område som ser ut så här? Icke så många, nej. Men detta är hur det ser ut i många delar av världen, i områden som tidigare var täckta av en inlandsis. Såvida man icke stöter på en vägskärning genom en sanddyn, så tänker man nog inte på att man faktiskt är ett dynfält. Och dessa dyner har i många fall varit täckta av vegetation under väldigt lång tid. Ibland mer än 10 000 år sedan. Så detta betyder att vi har bevarat hur vindarna var för ungefär 10 000 år sedan i dessa dynformer. Och ett annat exempel på egentligen hur anonyma dessa system är nu för tiden i Skandinavien har vi här från Bonäsheden, vilket är Sveriges största dynfält. Så vi kan se lite hus, vi ser lite träd, sjöar, vägar, men vi ser inte direkt ett dynfält, vilket är sant. Men tittar vi på samma område från en skugghöjdsmodell från en data från en LIDAR-scanner, så ser det ut så här. Så vissa av dessa sanddynerna är 20 meter höga. Och vi har liknande landformer här i Norge. Men varför har vi så mycket sanddyner som bildas under en istid? Jo, det beror på att, som vi hörde, att det var ju en stor inlandsis och stora isbreer. Och dessa är väldigt bra på att producera fint material som sand och damm eller stöv, även silt, som vi sen kallar för löss när det transporteras av vinden. Så när isen rör sig över landskapet så krossar det materialet under sig till finare partiklar, såsom sand, som sen spolas ut med isälvar. Och detta är ju något som säkert många av er har sett när ni åker runt här i Norge, för det är fortfarande en väldigt aktiv process. Att vi ser hur floderna är antingen gråa eller turkosa på detta vis, för de är fyllda av det här finmaterialet. Och detta finmaterialet kan sen spolas ut och forma ett delta, som vi har uppe i Gardermoen, som Bernd nämnde. Eller det kan forma så kallade sandurfält, vilket fortfarande sker idag på Island. Så när väl vattnet försvinner så är det väldigt lätt för vinden att transportera allt detta materialet. Så här ser vi som lite sand från östra delen och Skeidare och Sander på Island. Men vi kan även se lite bakgrunden
Att vi har det här stövet som vinden väldigt lätt transporterar. Och detta kan transporteras väldigt stora avstånd. Ni har säkert hört någon på nyheterna att vi har stövstormar från Sahara som når ända hit upp. Och det är den här sortens material. Så Norge har ju påverkats av vindar till en större grad än vad vi tänker. Men det är inte bara här utan det är alla andra områden som har varit berörda av istiderna. Kollar vi bara på övriga delar av Europa så här har vi den maximala utbredningen av förra istiden. Vi ser precis utanför iskanten så har vi dessa gigantiska fält med sanddyner som är inaktiva. Så de har täckt av vegetation så då kallar vi dem för paleodyner. Och så har vi dessa gigantiska gråa fält ni kan se här som är täckta av det här vindtransporterade dammet som vi kallar för löss, vilket är väldigt viktig jordbruksmark. Men vi ser inte dessa processer aktiva idag för nu är klimatet annorlunda. Så nu har vi vegetation som vi inte hade under istiderna. Men detta betyder också att stör vi vegetationstecknen vi har så kan vi väldigt lätt få stövstormar. Vilket för det första vi förstör jordbruksmark och för det andra är det inte särskilt bra att andas in. Så det är en hälsorisk för människor också. Men så vi ser vi har dessa relikta landskap som är väldigt annorlunda än det vi har nu för tiden. Och det här mitt intresse kommer in att använda dessa paleodyner som ett klimatarkiv. För vi har den här sanddriften när klimatet är kallare, oftast när det är torrare. Och vi har sätt att datera hur gamla dessa dyner är. Vi kan även från deras form återskapa vindriktningen. Så här har vi exempel från arbete som jag har i Sverige. Vi har alla dessa prickar i olika dynfält. Och pilarna här visar vilken vindriktning som skapade dessa dyner. Vi håller på med ett liknande arbete här för Norge nu. Så jag hoppas att vi kan ha en liknande karta väldigt snart för Norge. Och varför jag är delvis intresserad av detta är att detta är ju egentligen ett facit av hur klimatet och miljön har förändrats bak i tiden. Så vi kan använda dem som ett sorts facit för hur väl våra klimatmodeller faktiskt kan simulera klimatet som har varit och framförallt det som ska komma. Men detta kommer min kollega Henning snacka mer om. Så, tusen tack för mig. Er den på? Ja. Tusen takk, Martin. Mitt navn er Henning Åkesson. Jeg er postdoc og foreleser på Institutt for geofag. Og nå skal jeg prøve å overbevise dere hvorfor vi må se bakover, hvorfor må vi se i bakspeilet for å forstå det som skal skje i fremtiden. Så hvordan kan vi egentlig se inn i fremtiden, eller går det egentlig an? Hvilken metode kan vi da bruke? Vi kan selvfølgelig bruke en spåkule som mannen her. Kanskje han er klimaforsker. La oss kalle han for doktor Fremtid. Eller vi kan jo spørre mannen her på første rad, doktor Fortid, Martin Lund, og studere historien. Et tredje alternativ, som kanskje jeg ville anbefalt, det er at de to kan snakke sammen. Vi kan da stappe den spåkula til doktor Fremtid, full med kunnskap fra doktor Fortid. Og så kan vi lage en tidsmaskin, eller en slags modell over hva som kan skje i fremtiden. Ok, så vi har lyst til å se inn i fremtiden, men hvordan kan vi egentlig det? Vi vet jo ikke hva som kommer til å skje i fremtiden. Det eneste vi egentlig vet er jo hva som har skjedd allerede. Vi kjenner historien, så vi må på en måte bruke det for alt det er verdt, for vi har jo da et fasit, kan vi si. Og en måte vi kan bruke historien er som målestokk på dagens eller fremtidens endringer. Og da bruker vi ofte noe som heter iskjerner, som vi har boret inn på Grønlandsisen eller Antarktis. Og dette er skikkelig gullgruver når det gjelder klimaendringer. Vi ser her 3 ulike kurver. I rødt er temperatur, blå havnivå, og grønt er hvor mye CO2 vi har i atmosfæren. Og dette går bak til 800 000 år før nå.
Så dere ser at disse kurvene går opp og ned. De varierer mye, men de varierer sammen stort sett. Så vil si at temperaturen, havnivåen og CO2 i atmosfæren har variert på samme måte de siste 800 000 år. Det vi også kan se er at disse kurvene, de varierer mye opp og ned, men de holder seg stort sett innenfor samme område, innenfor samme intervall. Så det vil si at klimaet har naturlig vært innen dette området, men det som har skjedd nå i det siste, den ene kurven, den grønne, CO2, den har skudd skikkelig i været. Det er altså vi som har gjort noe her, så CO2 har liksom stukket fra de andre kurvene. Det vil si at vi er nå på vei, og vi er allerede langt utenfor det som har vært de normale klimaendringene de siste 800 000 år. Vi kan også bruke andre måter på å se tilbake i tiden. Her er våre veldig flinke studenter i Jotunheimen, hvor de prøver å forstå hvilken vei isen har gått når isen lå på dette området. Og da kan vi lage kart som det her, som er da hvilken vei innlandsisen har beveget seg over Sør-Norge. Hvis vi zoomer litt inn, så ser dere at det er små riper inne i fjellet. Og disse ripene er stein under isbreen som har skurt og skrapt opp fjellet, som vi da kan bruke for å rekonstruere isretningen. Så vi har lyst til å lage en slags modell for fremtiden, men vi må på en måte teste de først før vi stoler på at de gjør jobben sin. Så vi må ha en slags fasit eller en slags eksamen. Da kan vi jo bruke sånn som denne Esmark-modellen som Bernd snakket om, og mye annen type data. Så det er ikke sånn at vi gjetter hvor innlandsisen lå. Vi har på en måte en fasit, eksamensdata, når og hvor isen lå noe sted. Alle disse prikkene er da hvor istidsforskere har vært og tatt prøver og datert når innlandsisen sto på et visst sted. Så her har Dr. Fortid vært rundt og gravd dypt etter spor etter isen. Så da til en slags eksamen for disse modellene. Og da kan vi fokusere på det området som Esmark reiste rundt i, her i Sør-Vest-Norge, der vi også har Lysefjorden og Esmark-modellen. Så da må vi jo teste da om disse modellene som vi har, kan de gjenskape den historien som Dr. Fortid eller Esmark har vært. Så vi ser her en simulering som starter 18 000 år før nå, hvor innlandsisen trekker seg tilbake. Nå ca. 15 000 så begynte det å bli skikkelig varmt. Innlandsisen trakk seg ganske langt tilbake. Og så var det en liten kald periode, omtrent 1000 år, i slutten av istiden, hvor isbreene rykket litt frem igjen. Esmark-modellen ble dannet. Før den begynte å trekke seg tilbake igjen, inn mot varmere klima. Så hvis vi da sammenligner Dr. Fortids eller Esmarks eksamensdata her, det er de røde linjene her, med hvordan modellen gjør det, så ser det jo ganske bra ut i stort, synes jeg. Så dette er en slags viktig test som vi gjør før vi da eventuelt kan bruke en sånn modell for å forutsi hva som vil skje med Grønlandsisen eller Antarktis i fremtiden. Et annet eksempel fra en isbre vi fortsatt har i dag er fra Finse. Alle dere som har tatt toget fra Oslo til Bergen har kanskje stoppet på Finse og sett at det ligger et isbre der. Norges 6. største isbre. Sånn ser den ut i dag. Og faktisk så dette er ikke en rest fra innlandsisen. Så fra ca. 7 til 4000 år siden så smeltet alle norske isbreer vekk. Da var det omtrent 2-3 grader varmere enn det er nå. Og disse 2 gradene, det kanskje høres litt kjent ut når vi snakker om Parisavtalen, 2-gradersmålet eller 1,5-gradersmålet. Så det sier noe om hvor følsomme isbreene er når alle norske isbreer smeltet bort, da det var 2 grader varmere enn i dag. Men forskjellen er jo selvfølgelig at grunnen til at de smelter bort er en annen enn i dag. Så her viser jeg 2 kart over verden,
Og da, for ca. 6000 år siden, så hadde vi mer solinnstråling. Så det var varmere på grunn av at jordens bane rundt sola var litt annerledes. Da fikk vi gule og oransje farger oppe her på våre breddegrader. Mens nå det selvfølgelig vi som spytter ut drivhusgasser i atmosfæren og gjør at klimaet blir varmere. Så vi ser et kart her til høyre, hvordan det kan se ut om vi fortsetter som vi har startet, om 50 til 70 år frem i tid. Så her ser vi at det mye rødt og mørkerødt over Norge og Arktis. Så hvis det holder frem, så da gjorde jeg en simulering for Hardangerjøkelen, som viste at den kan da forsvinne ved slutten av dette århundret. Men dette avhenger selvfølgelig av hva som skjer med utslippene våre, så det kan jo gå enda raskere hvis vi spytter ut skikkelig med utslipp, eller det kan ta lengre tid, eller kanskje kan vi til og med spare Hardangerjøkelen og andre isbreer, hvis vi klarer å begrense utslippene våre. Takk for meg. Ja, Henning og dere andre, Clint, Martin, tusen takk for fine foredrag. Nå har vi litt tid for spørsmål. En mulighet til å ha spørsmål. Ja, vær så god. Vent, der kommer en mikrofon, det må vi ha. Ja, det kan komme opp hit. Ja. Den er på. Ja. Den er på. Det var interessante kurver du hadde fra de 800 000 siste årene, men hvor mange av disse, eller hvor mange prosent av den tiden, de 800 000 årene, har det vært levelige tilstander i Skandinavia? Jeg tror at i det som vi kaller mellomistider, så har det vært isfritt, holder jeg på å si, i Skandinavia. Så en istid varer stort sett 100 000 år, og så det en 10 000 års periode hvor det ikke noe is. Så det var ikke noen mennesker da, men potensielt sett så kunne det jo vært det. Så jeg tror at det har vært flere mellomistider hvor det har kunnet vært mennesker før. Ja, så du har ikke noen tall på hvor mange prosent? Altså, vi ser jo på den ekstreme CO2 i atmosfæren, som vi sier, og så ser vi på den tiden tilbake 800 000 år, og jeg bare lurer på, det egentlig et ønske å komme tilbake igjen til det, eller vi kanskje på vei mot noe som kunne være litt bedre? Ja. Tanken vel at komme tilbake innenfor dette som har vært det naturlige området, holder jeg på å si, hvor jorda har vært stabil. For nå vi på vei langt utenfor det som har vært det normale. Men det normale, der var hvor mange prosent bare du sa det var levelig i Skandinavia? Ja, det har jeg ikke noe tall på hvor mange prosenter. Men det så litt ut som det var kanskje 40-50%. Vi kan godt si ta videre spørsmål. Jeg har ikke noen diskusjon her. Ja, det flere spørsmål? Jeg har et spørsmål til Clint. Jeg spør deg på norsk. Altså, du skulle måle viskositeten i mantelen. Right? And I can take it in English. So you have the viscosity in the mantle, and you want to say something about how the rebound was. Yeah. And then you installed a magnetometer. Yeah. How is this relating? Basically, the sun's rays and the aurora are making electromagnetic fields that travel through the ice and also the rocks below. So if we measure the electric field and the magnetic field at the surface, those fields are affected by the rocks, by the electrical properties of the rocks below. Okay. So we're measuring the electrical properties, but we have a way to relate the electrical properties to the viscous properties. So they're related because some of the same things that affect the electrical conductivity of the rocks also affect the viscosity. So that would be water and temperature. Mm-hmm. And those things have a big effect on viscosity. So if we can measure those, we can say something about the viscosity, and that helps us with our models of the rebound process. Mm. Yeah. Okay. Thank you. Yeah. Also, yeah. The measurements of... Vent. I thought the measurements of the isostatic rebound has been used previously to estimate
viscosity in the mantle. That's right. How does your data compare with that? Yeah, that's a good question. Yes, most of what we know about the viscosity of the mantle actually comes from the measuring the rates at which the land is rising after the ice melts. So what the thing is that those models all assume a constant viscosity in every direction. It varies with depth, it gets larger with depth, but its viscosity is the same in each lateral direction. What we're trying to measure actually is lateral variations in viscosity. And in particular, we think that Greenland passed over the Iceland plume. Greenland passed over the Iceland plume and left some heat and maybe some water in the rocks, and we're trying to detect that. So that's the short answer. The range is the same? We're still analyzing the data, we think there's large variations in viscosity. So I could talk about it a long time, but. Yes, then last question. I was just wondering for Martin, with the different sand dunes, do you use when you show the picture of how they kind of lay around, do you use the direction of those, or do you use that and the age of the sand dunes to see how the glacier has moved, or how do you apply the sand dunes into, how can you tell how the glacier has moved? It's a very good question, and we related to the deglaciation. We compare the ages we get from the sand dunes with other methods that we use, like cosmogenic exposure dating and radiocarbon. And what we've seen is that a lot of the ages of these dunes are very close to the local deglaciation. And also something I didn't mention so much in the talk, but we do have stronger winds as well when we have a huge ice sheet. So you get katabatic winds coming down from the ice sheet, which very easily build these large dunes. And as the one of you that attended my lectures know that we can spend an hour just talking about different types of dunes. So I'm not going to do that here. But thing is that the shape and also the inner structure tells us a lot about the wind direction. But I should also mention that some of the ages that we get from some dunes are thousands of years younger than the deglaciation. So then there's something else going on. And from Sweden we saw that we've been having a sand drift a few thousand years after the deglaciation, but we have also seen very low lake levels at the same time. So we have a very big climate signal. I don't know if that answered. Yeah. Okay, one very last possibility. Yeah. I wonder, how is the ice in the middle of Greenland? Is it pure ice, blue, white? In the middle, I was wondering that by myself. I was wondering that myself when I first went there, but it snows there. It almost never gets below freezing, maybe 1 or 2 days in the summer. And so it snows there, the snow just piles up, and compresses the ice below. So it's just constantly building. And those structures there that you saw, they need to be elevated above the ice every so often because it's just building up. Otherwise, they get covered up by the ice. And eventually all that ice just flows off to the side. It takes a long time. Okay, last question. Very last question. Very last question. Hi. I just wonder, Esmark, did he only observe the forms, the landforms and predicted that it had been ice, or did he date them, or did he estimate the height or the size of the ice sheet, or related to sea level rise, which probably was observable at that time also? I think during this time they had very little knowledge about that. The dating techniques were not invented. So these were real only observations. So he looked in a moraine and then he went to a glacier, a recent glacier, and saw a similar moraine and said, okay, they look very similar. As Hutton said, the present is the key to the past. So if you find something, a moraine, which you know that there is a moraine today, it looks like a moraine today, and it's at sea level, then you know there has to be a glacier there sometimes. But the climate today is too warm to have a glacier at sea level in Rogaland. So
there had to be colder weather during this period. So this is this is a sort of detective work, deduction, I don't know what, but the dating and all the other stuff which we saw later on, especially also the datings which Henning showed, all this is, of course, the effort of thousands of quaternary geologists and physical geographers and geologists who have investigated landforms and sediments and everything to date this. Okay, so thank you once again to the presenters. Now is the second part of this event. And the second part of this event that we have Simon Schelin here. He's sitting there. He is employed here at the university library, and he was with us in summer during a field course excursion to Jotunheimen, and he has taken a lot of nice pictures for the exhibition for the 200 years anniversary for Esmark, which we celebrate today. So these are one of the pictures which Simon has taken. I guess I have clipped it a little bit. I don't know if it's allowed. It's okay. So, but this exhibition which he has done, it's now at the second floor. So and up there we will open this exhibition. We will have some bubbles and we have some food. So and then you can look around and enjoy the pictures which Simon has taken during the summer trip, and discuss further and ask us questions. We will hang around also. So please go up, and Edina, you can follow Edina. She's standing there, so she shows the way. Thank you.